rett ved siden av den der Onito hos Sankt Eulalia. Jeg har vært der, ja. Og jeg kan se sykkelen fra... Ja. Veldig godt å fylle. Så mye det. Ja.
det er ikke noe bra å ha 140 minutter til å gjøre det. Nei. Første tilfelle kunne vi samtidig fått et erstatningskrav nå, sånn som noe 20 minutter ute. Sånn, det skal vi finne på.